Hagen til familien Narten Heinrich har gjennomgått store forandringer den siste uken. Det begynner jo å ta form, og det har da også hele nabolaget lagt merke til. At etter hvert folk blir interessert her i prosjektet, og at vi tror at vi kommer til å få en utrolig fin hage. Today the concrete has been poured. Later on, the heller will come on top of this. Now, what's interesting to me is in an area that's surrounded by lots of houses, which means kids and animals, how many footprints we're going to have in the concrete by morning. Nå hadde vi nettopp problemet at Jonathan trakk av i betongen som ikke var helt tørr enda. Men heldigvis så ble det fikset med en gang. Da legger vi bare den på der sånn, ja. Puttet det. Vi står da nå foran et prosjekt hvor leka blir brukt til blomsterkasser. Bygger du denne blomsterkassa og utfører den riktig, så vil jo dette være en konstruksjon som ikke vil trenge vedlikehold. Det er ingen fare for at det skal fryse i stykker eller forvitre i vær og vind. Den vil stå der like fin som ny, også etter mange år, når den er utført riktig fra dag 1 av. Inngangspartiet og terrassen begynner endelig å nærme seg ferdig. Darren har valgt å bruke et helt nytt materiale til å bygge disse. Trex er komposittmateriale som er laget av 95% resirkulert materiale. Av plast og overskudd fra prosjekter innen trevirke og sagflis. Så dette gjør at det er helt vedlikeholdsfritt, ved at du kun trenger å vaske da et par ganger i løpet av året. Trex er ganske enkelt å legge. Det legges med et skjult låsesystem med klipp som festes mellom terrassebordene. Og dette gjør at du ikke får noe som helst skruehull i terrassebordens overflate. Så det er veldig enkelt å montere det selv. Og du trenger heller ikke bruke noe som helst spesialverktøy. Now we can start to see the terrace taking shape. This form here is where the kitchen will be. Now we're going to use Trex to build the sides and the doors because it's a very stable material. The thing about this kitchen is it's very close to the house. Now normally some of the grills aren't the best looking things in the world. We have to try to disguise them. Here we don't have so much room, so we're going to use the design that I have made, which is a drawer that pulls in and out. So all you'll see is the silver front of the kitchen and not the kitchen itself. Ja, jeg må si det har skjedd mye de siste par dagene. Terrassen og alt som bygges i Trex er sånn å si ferdig. Belegningssteinen har kommet på plass, og ja, det ser bra ut. Kona, hun er minst like fornøyd. Jeg tror hun er mest fornøyd med at alle misunner henne at hun får en så fin hage. Så ja, den har kommet opp i løpet av de siste timene faktisk. Når jeg var her i 2-3-tida i ettermiddag, da var den ikke der ennå. Så det skjer mye hele tiden. Den neste uken den blir veldig spennende for meg. Jeg skal en tur til Chicago i morgen og være der i 6 dager. Jeg tror jo at jeg kommer ikke til å kjenne igjen hagen når jeg kommer tilbake derfra. Byggingen av hagen til familien Ingram Smith er i full gang.
En gigantisk stålkonstruksjon skal bli til en lun oase med skjerming mot vind og regn. When Kenneth and Natalie contacted me, they wanted a garden that they could use for many months of the year, whatever the weather. So of course, I had to build some roof structures. One of the most cost-effective ways to build a roof structure in Norway is to use steel. Now this doesn't appear so massive out. You can of course cover it in wood if you want to, but for me I wanted to make this design a little bit more modern looking, so I've left the steel exposed. The next step of the process is to make the foundations. This is one of the most important parts of the garden that you can do, because if you don't get it right in the ground, the rest of it all falls apart. This really is the bit I have to explain to the customers the most, because they spend quite a bit of money in this part and they don't see anything because it all gets covered over. But without it, the garden doesn't look very good after a few years. Det som viktig at når man skal gjøre et godt grunnarbeid, så at man bruker duk og eventuelt det nettet som jeg har foran meg her, for å få en stabil grunn, slik at det blir en helt tett flate. Hvis man skulle få noen tælleproblemer, så det hele plata som løfter seg, og ikke bare deler av det. Det som fint, kan du si, når du skal legge sånn som belegningsstein, så bør man bruke knuste masser. Det vil være seg 0 til 4 eller en halv til 4 millimeter. Det fordi at knuste masser liker ikke mauren å gå i. Men sand, altså natursand, som naturlig i et sandtak, den elsker mauren. Jeg kan næsten ikke vente til det færdigt, og jeg kan se, at ting de begynder at tage form, og ja, når de er ikke færdige, men de er i hvert fald godt på vej. 2 vægger mere, så er vi ved at være der. Med ny hæk, ny hakke, og vi skal ikke gøre mere, så alt færdigt. What a lot of customers don't realise is I often spend a lot of time here at Faring Brook picking out stones, detailed stones to go in the garden. Any old stone doesn't do. We have to find the right one. There's a few places to look in here though. I'm looking for various size stones. I want some pretty big ones to put into Kenneth's place as a detail. And I know they're here somewhere, but they quite often hide them from me. I will find them. These 3 look kind of okay. Once they're washed off, then you'll get the colour of the stone to come out. But I'm still looking for some bigger. Still, that'll take a bit of time, but we'll see them in Kenneth's garden shortly. The steel structure is finally up. We've had it zinc coated so it'll last a long time without rusting. I wanted to put some wood into the structure so that it appears a lot softer. Also, it's a good way to give them a little bit of shielding to the neighbours. We'll also plant behind it as well, just to give it a much more private effect. This area will be the dining room area. The other over here will be the sitting group. Because both the dining room and the lounge area covers quite a few square meters, I didn't want to build the roofs all on one level. It would become very boring looking. So I've raised the roof in the dining room area where you sit more upright
so it's much better to have the height above you. When you're sitting in the lounge area, in the sofas, it's better to have the roof a little lower. It gives it a more coarsely sort of feeling there, so you can sort of lay back and relax. Today's tips, we're going to show you how to plant strawberry plants. Together with my friend Kari, let's see how it's done. Som alltid, leka først og jord etterpå når vi planter. Da skal vi plante månedsjordbær, og de er fantastiske. De blomstrer en lang periode. De er remonterende, så man har jordbær lenge etter at alle de andre variantene er avblomstret. Månedsjordbærene de er veldig enkle. Man kan ha dem i krukker, og man kan ha dem i bed. Og de vil formere seg. De får sånne lange, søte skudd med en sånn miniplante, og får den jord under føttene, så har du plutselig jordbær i hele hagen. Everyone should have strawberries in their garden. Ja, det er liksom det spiselige produktet man virkelig bør prioritere, synes jeg. Yeah. It's always the kids. Can we have some strawberries? Og man kan ha dem i en ampel, hvis ikke man har plass. Now we can see, looks great, we've finished, but we've got to water them. How much should we water the plants, Kari? Bare de får etablert seg, så tåler de å tørke litt. Så det er en flott plante å ha på terrassen i en krukke, altså. I love to get some colour onto the terraces. So here we have some delphiniums. What's that in Norwegian? Og det er riddersporet, og den er jo så vakker, og det er herdig flott staude. Så nå er det tid for å leve ute.